天。Dersom du fikk besøk av Jesus en dag, tenk deg at han ringer på døra. Ja, han ringer på døra di. Se for deg at han kommer inn og sier at han ønsker å tilbringe denne dagen sammen med deg. Ja, han ønsker å bli med deg hele dagen. Du hadde sikkert blitt sjokkert. Men etter at sjokket hadde lagt seg, hva da? Når du og Jesus sitter i stua di, hva ville du tatt Jesus med på? Han ønsker å være med deg hele dagen. Han har satt av denne dagen til bare deg. Til at du og han kan tilbringe den sammen. Hva ville du tatt Jesus med på? Hva ville dere gjort? Du hadde kanskje vist han huset ditt. Eller hagen. Du hadde kanskje tatt han med på en tur i skogen. I den fine naturen vi har. Eller det kan hende at du har tatt han med deg på trening. Så dere kunne ha spilt tennis eller fotball. Eller hva med jobben? Han kunne sikkert ha hjulpet deg på jobben. Eller på skolen. Og når kvelden kom da, når du skulle sette deg ned og se på TV, ja, du ser sikkert på TV på kvelden. Ville du ha gitt Jesus favorittplassen i sofaen din? Eller godstolen? Og hva tenker du på, hva kan jeg se på TV? I sammen? Er det noe som dere kunne ha sett på i sammen, tror du? Kan du se det for deg? Kan du se for deg livet ditt, sammen med Jesus, for en dag? Hva vil du ha gjort? Hva tror du Jesus hadde vilt at du skulle gjøre den dagen? Tror du han hadde ønsket en guidet tur? Jeg tror Jesus hadde ønsket at du skulle ta med til vennene dine. Til familien din. Til dine arbeidskollegaer. Dine skolekamerater. Og de du vet om, men kanskje ikke kjenner helt godt. Og dine naboer. Hva tror du Jesus ville at dere skulle snakke om med disse menneskene? Jo, han ville at dere skulle snakke om han. Ja, bare om han. Du tenker kanskje at jo, men det går ikke an å bare snakke om Jesus. Jo, det gjør det. Når vi snakker om Jesus til andre mennesker, da er han med. Da heier han på deg. Da taler han til deg. Da velsigner han deg. Da vil han gi deg kraft og styrke. Det blir som å ha han med seg. Selv om du ikke kan se han. Så er han der, rett ved din side.
Så dersom Jesus skulle ringe på døra di en dag, da vet du hva du skal gjøre. Da skal dere to gå ut og snakke med så mange mennesker som du kjenner. Så mange mennesker som du rekker. Snakk om han. Men selv om han ikke kommer og ringer på døra til deg, så vil han at du skal gå ut og snakke. Det er det han ønsker. Han vil være med deg, selv om ikke du ser han. Hvorfor vil Jesus at vi skal ut og snakke med mennesker? Jo, for det at tida er så kort. Og synda er blitt så stor i denne verden at menneskene trenger å høre om denne mannen som kan berge dem for evigheten. For konsekvensene er så store for disse menneskene som ikke kjenner Jesus. Det er så mange som går inn i døden i denne tida. Mennesker dør plutselig overalt. Så vi har en jobb å gjøre som er viktig. Jeg så et bilde av Paul Washer på Facebook her om dagen. Jeg synes den teksten som står på bildet der er så god. Vi er bare så sterke som den tida vi tilbringer med Gud i hans ord og i bønn. Ja, det er helt sant. Ønsker du å være sterk? Ja, da er det bare å prioritere tid med Gud. I hans ord og i bønn. Og mindre tid med denne verden. Du må ikke bruke tida di på denne verden. Hvorfor? Jo, fordi denne verden er blitt et Sodoma. Det er blitt en ugudelighet som er så ufattelig stor. Bare se på dette bildet. Hva sier det bildet der? Satan loves, står det på banneret. Not today, Jesus. Denne bevegelsen, den brer om seg i rekordfart nå. Dette blir akseptert overalt. Det er ingen som tør å stå opp imot dette. Denne bevegelsen er det Satan som driver. Det er ikke vanskelig å skjønne når du ser dette, hva de skriver på dette banneret. Det er ikke vanskelig å skjønne hva det kommer ifra. I Norge er det kommet så langt at det er ingen som tør å stå opp imot det. Her i dette landet nå, så vil du mest sannsynligvis bli anmeldt til politiet. Du vil også kanskje havne i fengsel hvis du står imot dette. Politiet står for det. Helsevesenet står for det. Politikerne står for det. Kongehuset står for det. Kirka står for det. Det finnes snart ingen som ikke står for dette. Satan, han har fullstendig taget på menneskene i denne bevegelsen. Og dette er en bevegelse som fosser fram.
«Not today, Jesus», står det på T-skjorta. «Ikke i dag, Jesus. Du må ikke forstyrre oss i dag. Vi vil leve i synd i dag også. Ikke forstyrre Jesus.» Satan, han skjønner at en dag, snart, så kommer Jesus tilbake til jorda. En dag så vil han bli kastet i ildsjøen. Men han sier, «Ikke i dag, Jesus. Ikke i dag. Vi vil holde på med våre syndige veier i dag også. Vi ønsker å leve i synd i dag også. Så ikke kom i dag, Jesus.» Så så jeg et bilde her, eller en film, av to politihester som går nedover en gate der det er malt regnbuefargene på veien. Hestene vil ikke gå over dette. Noen tror nok at det er bare fordi det er sterke farger at ikke hestene vil gå på det. Men jeg tror at hestene skjønner mer enn som så. Gud har skapt alle dyr med en helt spesiell åndelig sans. De enser mer av det åndelige, mye mer enn det vi mennesker gjør. Og denne åndelige sansen, den er nedlagt ifra Gud i alle dyr. Og dette er det mange eksempler på. Dette symbolet som hestene ikke ville tråkke på, det er jo såkalt et symbol for mangfold og kjærlighet, som de sier, og de som står for det. Men det er ikke det. Men dette er et symbol på synd og fornektelse. Og stolthet. Pride står for stolthet. Det er det det betyr. Det er en fornektelse på hva Gud har bestemt skal være moralen for menneskene. Og dette fornekter de. Det finnes ikke lenger moral i dette samfunnet vi lever i. Det er en falsk moral. Det er en satans moral som menneskene selv skaper seg. Som jeg har sagt før, Satan har tatt regnbuen og gjort den til sin. Med 6 farger i stedet for 7. Den opprinnelige regnbuen er 7 farger som Gud satte på himmelen etter vannflommen. Men Satan, han tåler ikke tallet 7. For tallet 7, det er et hellig tall for Gud. Derfor så har det 6 farger. Vi må passe på i denne tida. For det Satan forfører, ikke bare på gatene, men i menighetene og i kirkene. Han forfører overalt. Du må virkelig være vågen i denne tida, dersom du ikke skal bli forført. For det høres så fint ut det de sier. De taler ut kjærlighet og nåde i bøtter og lass. Det høres så fint ut. Det klør så godt i øret. Det er så godt å høre på. Det bygger seg opp, så menneskene får ikke dårlig samvittighet lenger for å leve i synd. Og en av de viktigste tingene i denne tida vi lever i nå, som vi må passe på. Vi må ikke bli tilgrist av denne verden. For denne verden er blitt fullstendig tilgrist av synd. Jeg skal lese noen vers for deg fra Bibelen. I 1. Johannes 2,15 så står det, «Elsk ikke verden, eller det som er i denne verden. Om noen elsker verden,
Da har han ikke kjærlighet til Faderen i seg, står det. For alt som er i verden, kjødets lyst og øynenes lyst, er ikke av Faderen, men av verden. I Romerne 12,2 så står det, og skikk dere ikke lik med denne verden, men bli forvandlet ved fornyelse av deres sinn. Så dere kan prøve hva som er Guds vilje, og det gode, velbehagelige og fullkomne. I Jakob 4,4, dere utro vet dere ikke at vennskap med verden er fiendeskap mot Gud. Den altså som vil være verdens venn, han blir Guds fiende. Det er vel ingen som ønsker å være Guds fiende? Nei, det er det aller verste som kan skje med et menneske. Å være Guds fiende. Å være Satans fiende, det er vi alle sammen som er kristne, som ønsker å leve dette livet som en Jesu brud og disippel. Satan han hater mennesker som lever tett med Gud. Men vi har ingenting å frykte, for det vi har fått makt av Gud til å kunne befale han bort i Jesu navnet. Det er mer makt i Jesu navnet enn du tror. Det er det sterkeste våpenet vi har på denne jorda. Det er Jesu navnet. Og det kan vi bruke mot denne ondskapen som prøver å ødelegge og forføre oss. Det brer om seg synd og denne bevegelsen av pride mer enn noen gang i denne verden. Du ser det sikkert du også, ikke bare i Norge, men i hele denne verden. Så står det pride overalt. Menneskene ønsker å være stolte. De vil være stolte av seg selv og hva de har oppnådd. Gud, han står de stolte imot han. Dette skjønner ikke menneskene. Det er de ydmyke som Gud gir nåde. Menneskene i denne tida, de ønsker å være stolte. Stolte av det de har fått til. Stolte av det de har karret til seg i denne verden. Av materielle ting. Stolte av sin kunnskap. Stolte av sin falske godhet. Satan bruker stoltheten i dag, for alt er verd. Men vi har ingenting å være stolte av, anten at vi tilhører Jesus Kristus, at vi har en Gud som er allmektig, og at vi har et evig liv i vente. Verden, den er også blitt fullstendig full av falske kristne. Og det er forferdelig trist. De kaller seg kristne, men de lever ikke som en kristen. De har det bare i navnet. De er falske kristne. Pass på at ikke du bare har det i navnet. Pass på at ikke du er falsk. Vi mennesker, vi synes ofte at vi er vidunderlige. Vi tenker jo at vi er gode kristne, som fortjener både
liv, nåde og velsignelse. Men vår stolthet, den stopper mange ganger at Gud kan ikke få sin vei med oss. For vi er stolte. Ikke la det bli som i Pride-bevegelsen. Vi må være ydmyke. Stolthet, den dreper alle forhold. Både til mennesker og til Gud. Stolthet, den dreper godhet. Den dreper kjærlighet. Bare ydmyke mennesker kan elske som Gud ønsker at vi skal elske. Så tenker du kanskje at jo, men det er jo bra at vi er stolte av egne prestasjoner. Nei, vi har ingenting å være stolte av. Det vi skal være stolte av, som jeg sa, det er at vi er på vei til himmelen og har en levende Gud som har all makt i himmel og på jord. Og som har gitt oss et nytt liv. Og som går med oss hver en dag når vi går denne smale veien. Er du stolt, får du ingen nåde. Fordi det står at Gud står de stolte imot. Det er bare de ydmyke som han gir nåde. Bibelen, den tilbyr evangeliet til alle mennesker. Men dette evangeliet, det er ikke egentlig det som en synder ønsker seg. Nei. Hva er det egentlig en synder ønsker seg? En som lever i denne verden. Hva er det de ønsker seg? Jo, de ønsker seg gode følelser. De ønsker seg velsignelser. De ønsker seg selvfølgelig helbredelse. Og de ønsker glede. Og de ønsker rikdom. De ønsker seg penger. De ønsker seg suksess. Og velstand. Evangeliet lover ikke det en synder ønsker seg. Evangeliet lover det en synder ikke vil ha. Hva er det en synder ikke vil ha? Jo, rettferdighet, hellighet, ydmykhet, saktmodighet og et liv med Jesus Kristus og gå den smale veien. Og ta korset opp og følge han hver eneste dag, uansett hva vi må gå igjennom. Uansett om vi må knuses i vårt ego. En synder ønsker sitt ego. De elsker egoet sitt. Mange ganger. Men det er ikke det Bibelen tilbyr. Verden hater til og med Jesus. De hang ham på korset, de drepte ham. Og Jesus sier, dere vil bli hatet av alle på grunn av mitt navn, sier han. Og han sier også at alle kristne vil møte trengsler. Alle sanne kristne. Ikke de falske, nei. De falske vil ikke møte trengsler.
Men de sanne kristne, ja, de vil møte trengsler. Men dette vil ikke menneskene i dag ha. De vil ikke ha trengsler, de vil ikke ha motstand. De vil ikke være ydmyke. De vil ikke knuses i sitt ego. De vil være stolte. De vil ha velsignelser. De vil ha lykke og suksess og velstand. Det er derfor Jesus sier i sitt ord, og dette er tøffe ord, som menneskene ikke vil høre i dag. Mange skal forsøke å komme inn i mitt rike, men ikke klare det. Mange skal forsøke. Du verden, for noen ord. Jesus, han visste at det var mange som ville forsøke. At det var mange som var falske kristne, det visste han på forhånd. At det var mange som ville gå veien sånn 50%. De ville være litt kristne, og så ville de ha litt av verden. For de elsker nytelser og velsignelser. De elsker det som verden kan tilby. Av gøy og moro og den underholdningen som verden tilbyr. Derfor så ønsker de å være litt her og litt der. Dette visste Jesus om. At mange skal forsøke denne smale veien, men ikke klare det. Han visste at mange skulle bli forført, og at forførelsen skulle bli enorm i denne siste tida. Det visste han om. Men han har gitt oss et valg, alle sammen. Og valget vi må ta, det kan være tøft. Det kan være livsforandrende for oss. For vi må ta valget selv. Det er ingen som kan gjøre det for oss. Men veien er smal. Veien er tøff å gå. Falske kristne sa at han bryr seg ikke så mye om dem. Det er ikke noe fare for han. Men en sann kristen som går den smale veien, som har lagt livet sitt ned for å være en Jesu disippel og brud. Ja, Satan hater de. Men halleluja, i Jesu navnet, så har vi fått en styrke og kraft til å jage han bort. Så vi må stå fast på Guds ord. Vi må stå rett. Vi må ikke bøye av for denne verden. Gud, han kunne ha reist opp en stein til å gjøre ting for seg. Men han valgte deg og meg til å gjøre ting for han. Og spesielt i denne tida nå, så trenger Gud virkelig disipler som tør, som ønsker, og som ikke er feige. Som tør å fortelle mennesker om Jesus. Som tør å fortelle mennesker om fortapelsen. Som tør å fortelle mennesker om himmelen. Og hva de må gjøre for å bli bevart for evigheten. For det er helt forferdelig grusomt å se på alle disse menneskene som går fortapt. Det er tusenvis av mennesker hver eneste dag som går fortapt. Og det er helt forferdelig å se på. Du kan bare se rundt deg.
der du går i hverdagen? Hvor mange mennesker er det som går på den smale veien, tror du? Jesus, han sier at det er få. Så stå opp for det du tror på. Ikke la Satan ødelegge. Ikke la han ta fra deg frimodigheten din. For frimodighet, den gir stor lønn, står der. Ønsker du stor lønn, så vær frimodig. Benytt hver anledning du kan til å fortelle mennesker om det som kommer, og hva de må gjøre for å bli en kristen som går på den smale veien. Det hjelper ikke å bli en kristen som går på den brede veien. Det hjelper ikke å bli en kristen som er bare 50%. Kristen, nei. De må ha en fullstendig omvendelse og leve 100% for Jesus. Så du må huske å velge rett. Og takk for at du ser på. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes, og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, ja, det setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker, og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, ja, da er du med på å spre evangeliet ut til mennesker som trenger dette i denne tida. For når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Å dele evangeliet med så mange som mulig før han kommer. Så Gud velsigne deg videre i livet og alt det du står i. Men husk, valgene vi tar, de er helt avgjørende for det som ligger foran. Til mitt hjem.